Den måten jeg har tenkt disse bolkene vi hadde i går, og så har vi nå, ikke sant? Så tenker jeg litt sånn teologi, bibelundervisning først, og så kommer det en historie, litt sånn kjøtt på beinet, personlig erfaring, vitnesbyrd. Og det er alltid sånn når du hører en personlig historie, et vitnesbyrd, så er ikke det sannheten eller Guds ord. Det er Bibelen, og det Bibelen sier som er fundamentet. Men hvis vitnesbyrdet stemmer overens med Guds ord, så kan jo det også være oppbyggelig. Men det er Guds ord som er det bærende. Så det er ikke sånn at jeg kommer her med min personlige opplevelse, og så prøver jeg å få Guds ord til å passe inn til opplevelsen. Så det vil jeg at du skal legge merke til. Alltid når du hører noen som forteller et vitnesbyrd, hvis ikke det stemmer med Guds ord, så er det likevel Guds ord som er det rådende og gjeldende. Og i går, så skal ikke henvise til i går, for at denne dagen skal stå på egne veien, men jeg klarer ikke å la være likevel. Så noe av det poenget som jeg gjorde i går, var jo at bedøm ut fra Guds ord, det som blir sagt. Det er ordet som er det sentrale. Så vi kommer ikke her og forkynner oss selv, vi forkynner skriftene. Det er fundamentet for min tro, og hva vi også formidler om noen taler, han taler som Guds ord. Så det at det er mye skriftsteder her, det ber vi ikke om unnskyldning for. Men da har jeg forsvart meg selv. Neida. Jeg har bare lagt en føring både for meg og for deg når det gjelder det som skal skje i dag. Da. Men jeg bare henter opp Efesbrevet kapittel 3. For dette er fra kapittel 3, det som står her. Og det var det vi begynte med i går. Og det var en grunn til at når vi skal gå inn i Efesbrevet, så starter jeg med kapittel 3. Og hvorfor det? Jo, det står, jeg kan lese det bare fort, så vi kommer inn i det. Fordi Paulus sitter i fengsel her, og så sier han, så sant, eller kan ta fra vers 1 da, av denne grunn er jeg, Paulus, Jesu Kristi fange for dere hedninger, så sant dere har hørt om Guds nådes husholdning som ble gitt meg for dere. Paulus har fått noe, som han kaller for Guds nådes husholdning. Det er flere ord som går igjen. Kristi hemmelighet, Kristi mysterium, Kristi uransakelig rikdom, husholdningen. Hva er det han prater om? Det er en og det samme. Det er egentlig det som er i Kristus, i ham. Jeg forklarte deg litt i går hva som ligger i det. Men du ser vers 3. Hvordan Jesus ved åpenbaring gjorde hemmeligheten kjent for meg, slik jeg ovenfor har skrevet i korthet. Efesbrevet 1 og 2 er en hemmelighet, noe Paulus har fått som han bretter ut i Efeserne 1 og 2. Og jeg sa det i går, Paulus han mottok evangeliet direkte fra Jesus selv, ved åpenbaring. Du og jeg har jo hørt det fra mennesker. Så det skulle vært interessant å være til stede og høre hva Jesus sa når han forklarte evangeliet. Evangeliet er ikke et ord som går igjen her, men Kristi hemmelighet, dette mysteriet, ikke sant? Vers 5, dette mysteriet, Kristi hemmelighet, Guds nådes husholdning, det er, han snakker om det som står i Efeserne 1 og 2, ikke sant? Dette ble ikke gjort kjent for menneskets barn i tidligere slekter, slik det nå ved ånden har blitt, hva skal jeg si, åpenbart. Og da er det jo veldig fint, for å si det sånn, kort fortalt da, det er veldig bra at Paulus skrevne hva Jesus sa. For det er jo det som står i Efeserne 1 og 2. Og det er her jeg skal bare veldig kjapt ned til vers 11. For det som er i Efeserne 1 og 2, det er det som blir definert her. Dette skjedde etter en evig hensikt som han nå har fullført i Kristus Jesus, vår Herre. Så Efesbrevet 1 og 2, det er på en måte han bretter ut i korthet hva som har vært Guds evige hensikt fra før verden ble skapt. Og så har vi kommet inn i denne evige hensikten. Og her har du en utfordring i forhold til skriftene. På hvilken måte da? Nei, jeg er i den kategorien som tror at alt i Guds ord er Guds ord. Skriften er innåndet. Hele skriften er innåndet. Nyttig til lærdom, oppdoktelse, rettledning for å sette Guds menneske i stand, ikke sant? Til all god gjerning. Jesus henviser til skriftene, har dere ikke lest? Det er så skrevet. Er det ikke derfor du farer vill? Fordi du ikke kjenner skriftene. Og alle de første kristne hadde det samme bibelsynet. Så når de leste Salmenes bok,
så sier Peter i Apostels gjerninger igjen, du Gud som ved Davids munn har sagt. Så forfatterne i Gamle Testamentet, de er på en måte mikrofoner for Guds ord. Og Jesus kaller det der Johannes 10, når han kalte dem guder, dem som Guds ord kom til, og skriften kan ikke gjøres ugyldig. Her tyter Jesus sitt bibelsyn fram. Så Jesus kaller altså for skriftene for Guds ord. I Jesus sin mentalitet, eller tankegang, så er skriftene, det er Gud som har åpenbart sitt ord. Og det profetiske ordet, nå havner jeg inn i bibelsynet her, vet du, men jeg bare legger til grunn nå at vi er i veldig godt selskap når vi tror at hele skriften er innåndet av Gud. For det trodde alle de første kristne. Og hvorfor trodde de det? Fordi de hadde lært av Jesus. Guds ånd, Kristi ånd, som var i profetene og vittnet om den tiden som skulle komme. Så det er ikke bare at Jesus sier han hadde en tro på skriftene. Det er jo han som har sagt det. Han er jo den som talte gjennom disse gammeltestamentlige mikrofonene. Så, ja. Men da er det likevel sånn. Selv om jeg tror det, for det tror jeg som jeg sier, og med god grunn, så er det likevel sånn at Bibelen er progressiv i sin utleggelse. Det blir mer og mer åpenbaring gjennom Bibelen. Og det skriftstedet vi leser her, en evig hensikt som nå er fullført, så forteller det deg og meg at selv om alt er Guds ord, selv om alt er inspirert av Gud, så er vi på vei mot noe gjennom Bibelen som enda ikke er fullført. Men det blir fullført i og med Jesu Kristi oppstandelse. Så derfor er det viktig for deg og meg å skjønne hvor i Bibelen vi bor. For her, ja det står, Gud har sagt i sitt ord, det står i Guds ord, Gud har sagt. Hvis du da trekker en konklusjon ut fra det, det står i 3. Mosebok, kapittel 7, vers 23 eller 27, en vær som eter blod skal utryddes av folket, det er dødsstraff for å spise biffen litt sånn halvstekt, rå, blodig. Da skal han utryddes av folket, Gud har sagt i sitt ord. Forstår du? At du kan plukke skriftsteder og sy sammen en lære, hvor du rett og slett kanskje kommer i fare for å føre folk inn under noe Jesus kom for å kjøpe oss fri fra. Så her er det ikke nok å bare tro at Bibelen er Guds ord. Nei, like viktig er det å lese og forstå Bibelen rett. Og her kommer Efesbrevet og sier at det er noe som er fullført som vi har kommet inn i. Så derfor sa jeg i går at Efesbrevet 1 og 2, er det noe sted i Bibelen du bor, hvis du skjønner, hvor du hører hjemme, så er det i den åpenbaringen som brettes ut i Efeserne 1 og 2. Og den åpenbaringen finner du mange andre steder også, men ikke på samme måte så tydelig og klart som i Efeserne 1 og 2. Så hvis jeg havner på en øde øy noen gang, og får lov til å ta med meg to kapitler fra Bibelen, hvilke to kapitler tror du jeg tar med meg da? Efesbrevet 1 og 2. For det er der jeg bor. For der brettes denne evige hensikten og åpenbaringen ut. Men hvis du spør folk i Norge, hva vil det si å være kristen? Jeg vet ikke hvor mange som ville vist på, les Efeserne 1 og 2. Men det er det det er. Vi har kommet inn i dette. Jeg tok det eksempelet i går. Gud, at Jesus ved oppstandelsen fra det døde skapte et nytt område i seg selv. Slottet ble bygd, og så har han hentet oss inn i slottet. Og nå er vi Guds barn der. Vi har fått del i barnkåret. Vi er Guds arving, Jesu Kristi medarvinger, der sovner du hver kveld. Borte bra, men hjemme best. Så det er ikke en sånn at vi setter en kontrast her. Ja, Arel har sagt at det eneste som gjelder nå, det er de to kapitlene i Efesbrevet. Nei, det var ikke det jeg sa. Men folk hører det de vil høre. Vi tar vare på alt, men alt peker fram mot dette. Så, ja, nå begynner jeg å kjefte, vet du. Men jeg kjefter ikke på deg, da. Jeg kjefter på de som er vrange. Som vrangtolker det du sier. For det er klart, når du underviser og går litt dypt, så kan noen ta det som du sier da, som i opposisjon til alt det andre, men det sa jeg i går, det vitnesbyrdet jeg kom med, ja, det er en måte å ta imot helse på. Og så er det mange andre som er vel så, hva skal jeg si, som også står åpne. Men nå skal jeg ikke begynne å prate om det igjen. Men dette var intro, jeg har brukt liksom kvarter bare på introen her, men det var bra. Var nødvendig. Nei, det som jeg skal gjøre nå, som jeg sa, vi skal litt inn i teologien, for at nå kommer vi til å bade litt i Efeserne 1 og 2, og plukke litt, hoppe litt rundt omkring, for det er denne Guds nådes husholdning, som du ser bildet her nå. Der du er nå i ham.
På den dag skal dere kjenne at jeg min far, dere meg og jeg dere. Så vi I han, og han I oss. Det to, det liksom to sider, og det dette Efeserne 1 og 2 bretter ut og elter og ser fra litt forskjellige vinkler. Så jeg kan bare kjøre veldig raskt fram, for da her kunne vi gått inn og virkelig gått inn I detalj, ikke sant, på alle punktene her. Apostel ved Guds vilje. Altså Paulus sitt kall, han kommer ikke med lua I handa, han kommer med en autoritet. Gud har autorisert meg til å komme her, hør på det jeg sier. Han vet at han en mikrofon for Guds ord. Så han veldig frimodig. Jeg har fått det oppdraget å fullføre Guds ord. Det Kolosserne 1:20. Han sier I Titus brev at Guds åpenbaring har nå blitt åpenbart gjennom min forkynnelse. Så det jo ikke uten grunn at han har formidlet mellom en tredjedel og en fjerdedel av hele Nytestamentets ord. Det jo for at Jesus har plukket han og sagt, du mitt redskap for å formidle mitt ord. Så det som kommer her ikke Paulus sin ord, det Guds ord. Det Jesu Kristi åpenbaring som Paulus har fått I oppdrag å formidle. Så her har du også en problemstilling som gjelder veldig mange kristne, skjønner du? Nei, jeg holder meg til Jesus I evangeliene. Glem de første kristne. Jeg på trygg grunn I evangeliene. Ja, det du, for at Jesus kommer og han snakker med rød tekst. Men veldig mye av det Jesus snakker om jo å antyde det som skal komme. På den dagen skal dere ikke be meg om noe, men hva som helst dere ber fader om mitt navn skal han gi dere. Han snakker om den nye paktens dag. På den dagen skal dere kjenne at jeg min far, dere og meg og jeg dere. Det var ikke etablert I evangeliene. Han peker på noe som kommer på andre siden. Fra deres indre skal det strømmer av levende vann. Dette sa han om den ånd de skulle få som trodde på ham. Men ånden var ennå ikke gitt, siden Jesus ennå ikke var herliggjort. Så han peker på realiteten av det du ser bildet av her. Og det derfor jeg føler meg forpliktet til å være med på andre siden inn etter korset. Og det her Jesus da virkelig bretter ut det han kom for. Han forklarer korset og dybdene I frelsen. Så, ja nå, du skjønner at vi tar store runder her. Men du ser da dette ordet hellige, troende, rettferdig, lyses barn, Guds barn, de helliges medborgere. Det liksom ord som brukes om de som I Kristus Jesus. De som del av menigheten. Så fred, ikke sant? Nåvare med dere og fred fra Gud. Hva mener vi med fred? Nei, det forklarer jeg. Dette jo Lukas 2:13, ikke sant? Juleevangeliet. Fred på jord I menneske Guds velbehag. Hva menes? Kommer Jesus med en verdensfred? Nei, han kommer den freden. Tror dere har kommet for å skape fred på jord? Nei, heller, langt ifra heller splittelse. Og det her jeg spør folk, vet du, har du hørt den julesangen? Et barn født I Betlehem, han kom for å bringe splittelse, splittelse. Du skjønner at ikke jeg med I lovsangen. Nei, den freden Jesus kom med, det en fred mellom deg og Gud. I ham har vi Guds fred. Og så det krig med de som utenfor. Det et fiendskap. Men vårt oppdrag jo å la dere forlike med Gud. Så den frelsen Jesus tilveiebrakte, syndenes tilgivelse og nåde og fred, den I Kristus Jesus. Den ikke utenfor. Men vi inviterer mennesker til å komme inn I dette. Og her det mye forvirring rundt blant kristne I forhold til dette. Ja, men vårt budskap jo fred og toleranse. Nei, nei. Tvert imot. Strid. Sitter på julaften og sier at Jesus I dag født en frelser I Davids by. Frelser, sier du? Hva mener du? Hva mener du med frelser? Jeg ikke bra nok I meg selv? Mener du at jeg trenger en frelser? Kommer du å anklage meg? Yes, det det jeg gjør. Strid. Krig. Og tro meg, jeg har vært med på det mange ganger. Juleselskap og familieselskaper. Ja, men for meg julen... Ja, for deg, ja. For folk. Men det Bibelen sier... En stor glede, I dag det født en frelser som skal frelse sitt folk fra deres synder. Jeg mener å si at jeg en synder? Ja. Jeg gidder ikke å bortforklare det en gang, vet du. For du synder I kraft av Adam, og også I kraft av dine egne. Ja, men jeg jo godt menneske. Ja, jo det, liksom. I forhold til andre mennesker så har du sikkert verdens beste synder, men I forhold til Guds standard så har vi alle mislykkes. For om du bare sier I trafikken, tulling, det var en som holdt på å kjøre på deg, ikke sant? Brøyt høyre-regelen, kjør på, du sier tulling, liksom. Da sier Jesus, da du skyldig til helvetes dom.
Det var da veldig da. Ja, men det derfor han kom for å redde oss. For det ingen av oss som når opp. Forstår du? Det det som så viktig å skjønne her. Det ingen som når opp her. Så min frelse og rettferdighet og alt det her, det han. Vi hans verk. Det av ham at vi i slottet. Det av ham at vi i ham. Så det det ene jeg kan lene meg på, så det så viktig å bli etablert i det da. Men jeg på vei imot noe her, men jeg bruker altså så lang tid, beklager det. Han har velsignet oss med all åndelig velsignelse i den himmelske verden i Kristus Jesus. Hvorfor det? Nei, for at vi nå Guds barn, Jesu Kristi medarvinger. Vi Jesu brødre på en måte. Han hodet for legeme, vi kroppen. Han ypperstepresten, og han frelser oss. Han brudgommen, vi bruden. Det forskjellige bilder som Bibelen bruker for å forklare vår relasjon til Jesus. Men vi også kommet da inn i en bedre pakt enn den gamle pakt. Grunnlagt på bedre løfter. Vi velsignet med all åndelig velsignelse i den himmelske verden i Kristus. Så det kunne vi gått inn og sett forskjellen på den gamle pakt og nye pakt. Men det noe jeg skal fram til. Og det det her. Dette blir liksom den første litt sånn teologiske, vanskelige greia. Eller vanskelig, det jo på alle disse punktene så vil du se at kristne har litt forskjellig syn. Og det forskjellige fortolkninger. Og det jeg kommer til nå en, etter min mening, litt viktig teologisk ståsted som jeg har, men som jeg også har registrert at noen kristne brødre og søstre har et annet syn på. Så la meg nå bare komme med hva jeg tenker ut fra noen skriftsteder, og hvorfor jeg tenker sånn som jeg gjør, hvis jeg får lov til det. Og det dette som du ser her. Slik som han utvalgte oss i ham fra før verdens grunnlov ble lagt. Ikke sant? Ved Jesus Kristus har han forutbestemt oss til barnekår hos seg selv, det kommer jeg tilbake til. Dette med at vi nå i slottet, vi barn av Gud, vi har dette barnekåret, Gud vår pappa, og vi barn av han. Men det dette uttrykket, han utvalgte oss i ham fra før verdens grunnlov ble lagt. Og da har du en retning i kristenheten, og i USA så det en del som har dette synet. Faktisk det sånn at de veldig aktive, og hvis du søker på noen teologiske greier på engelsk, så det veldig ofte at de som har dette synet som går under kalvinisme, jeg skal ikke inn alt for dypt, men bare touche litt borti det, det akkurat sånn, de veldig aktive og topper på en måte søkemotorene, så du får hva med utvelgelsen, og så det de forkynnerne som kommer øverst opp. Jeg skal ikke nevne navnene på dem. Men de i den kalvinistiske læren, og de frelst, de Guds barn, de på vei til himmelen, for de har sønnen. Så jeg må passe meg å være overbærende, ikke sant? Men deres forståelse da på følgende, at det ingen som har potensialet til å søke Gud, eller si ja til Gud. Så det Gud gjør, det at han plukker de menneskene han vil skal komme til himmelen. Og så det noen mennesker han ikke vil ha. Så han rett og slett føder mennesker på nytt, sånn at de har muligheten til å tro. Skjønner du den rekkefølgen? Så vi alle fordervet, det ikke en som søker Gud, og det skriftstedet fra Romebrevet. Så vi alle pervertert, alle har fart vil, så det rett og slett sånn Gud bare plukker de han vil skal bli frelst, og de kommer til å bli frelst enten de vil eller ikke. Forstår du litt den tilnærmingen? Og den skjærer litt med min forståelse, og jeg skal forklare hvorfor. For det jeg personlig ser, eller det jeg heller til, det at utvelgelsen i Kristus. Han har utvalgt oss i Kristus Jesus. Så det de som i Kristus som utvalgt. Men så det frivillig å komme inn i Kristus. Skjønner du den tilnærmingen? Så mennesker har altså, de ansvarlig for hva de hører. Og la meg bare gi deg noen skriftsteder på dette. For jeg har liksom en sånn time-out av utvelgelsen. Jesus sier i Matteus 18, vers 14, på samme måte det heller ikke deres himmelske fars vilje at en eneste av disse små skulle gå fortapt. Jesus ble sendt til verden for å søke og frelse det fortapte.
2 Peter 3:9, han tålmodig med oss. For det, nå tok vi hva Jesus sier, nå ser vi hva Peter sier. Gud tålmodig med oss, siden han ikke vil at noen skal gå fortapt, men at alle skal komme til omvendelse. Og 1. Timoteus, det Paulus. Så her har vi Jesus, Peter og Paulus, som alle samstemmer i dette. Han, Gud, som vil at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. Jeg ser her at Guds hjerte å nå alle. Det større glede i himmelen over én rettferdig, en synder som omvender seg, enn over 99 rettferdige. Så jeg ser her også at Guds hjerte til alle mennesker, men så det noe med den synderen som omvender seg, og det glede i himmelen over den synderen som bestemmer seg for å omvende seg. Forstår du? Den frie viljen ivaretatt. Så alle de skriftstedene som jeg nå har sitert og leser her, det vil da den kalvinistiske læren si, nei, dette gjelder kun de som Gud har utvalgt. Brannalarm? Nei. Det gjelder kun de. Og Jesus, by the way, på korset, døde ikke for alle menneskers synder. Han døde kun for de utvalgte. Forstår du den tilnærmingen? Den kalvinistiske lære, og det mer som ligger i den. Men hvis du ser da Johannes, nå har jeg tatt Jesus, nå har jeg tatt Peter, nå har jeg tatt Paulus, nå kommer apostelen Johannes som formidler dette. Ånden og bruden sier kom, og den som hører skal si kom, og den som tørster skal komme, og hver den som vil skal ta livets vann for intet. Så invitasjon står. Og i dette vil du se reflektert i evangeliet nå. Jesus sier, gå ut, liksom, nød folk å komme. Nei, jeg har fått meg en okse. Nei, jeg har fått meg en kone. Nei, jeg har ikke tida liksom, å gjøre dette først. Ja, gå da og nød folk som utslåtte, så huset kan bli fullt. Så invitasjon går ut. Dette jo da Jesus i evangeliet, ikke sant, som inviterer. Og så det den som vil, som kan komme og ta livets vann for intet. Så livets vann for intet, det i Kristus. Så du kan være blant de utvalgte, hvis du vil. Forstår du den tilnærmingen? For meg det ekstremt viktig å ivareta den frie viljen. Fordi en kalvinist vil da si at mennesker har ikke noe fri vilje. For de vil si, hvis mennesker har en fri vilje, da ikke Gud allmektig. For Gud vil at alle skal bli frelst, men hvis alle ikke frelst, hvis Gud vil det, ja, da ikke Gud allmektig. Og her det på en måte. Min tilnærming til det følgende. Gud allmektig. Gud vil at alle mennesker skal bli frelst. Men Gud har i sin allmakt bestemt at den som vil skal komme og ta livet sånn uforskyldt. Gud har i sin allmakt bestemt at menneske, det bare frivillige i himmelen. Det sånn jeg ser det. For da har du ivaretatt Guds kjærlighet og hjerte til en hel verden. Fordi jeg personlig får litt problemer hvis Gud har sagt deg vil jeg ha, men deg vil jeg ikke ha. Det på en måte noe der som skurrer for meg. Både i forhold til skriftstedene, men også i forhold til hvem Gud er. Gud kjærlighet. Gud men han også rettferdig. Og garnet går ut, hva skal jeg si, han inviterer. Så har du i Bibelen en del skriftsteder som faktisk ganske mange som tilsynelatende ser ut til å støtte dette kalvinistiske synet. Derfor det litt sånn stridigheter rundt det jeg sier nå. Ikke så mye i Norge, for i Norge ikke folk så bibelsprengte som en del amerikansk forkynnelse, hvor det mye Guds ord. I Norge det mye lavterskel og lite Guds ord. Men hvis du kan virkelig finne skrifter som backer dette kalvinistiske synet, og derfor tar jeg dette litt dypere enn det jeg har gjort nå. Nå viser jeg noen skriftsteder som på en måte tilsynelatende virker å si at Gud har plukket de han vil skal bli frelst, og så har han forkastet noen andre. Og Apostlenes gjerning i 13 et sånt eksempel, hvor du ser da det i Antiokia i Pisidia, dagens Tyrkia, og de hadde vært der på sabbaten, og så det uka etter hvor hele byen samlet, alle hedninger, det sannsynligvis et friluftsmøte. Og så ser du her, da hedningefolkene hørte dette, ble de glade og æret Herrens ord. Og så mange som var utsett til evig liv, kom til tro. Ser du det skriftstedet? Dette jo kalvinistisk, hvis du skjønner.
de utsett I evig liv, så de kom til tro, de Gud har bestemt skal bli frelst. Og det da, oi, liksom, hva betyr det her? Men det der jeg alltid anbefaler å lese sakte, lese hva står forut, hva står etter, hvilken sammenheng står det I. Så hvis jeg da, dette jo vers 48, så hvis du rygger to vers til 46, vers 46, for dette står forut for det vi nå nettopp leste. Da Paulus og Barnabas, da ble Paulus og Barnabas frimodige og sa, for her har jo jødene, og du har hedningene. Og jødene, de blir misunnelige, og de sier imot evangeliet, de sier imot det Paulus kommer med. Og så sier da Paulus her, eller de ble frimodige og sa, det var nødvendig at Guds ord først skulle bli talt til dere. Men siden dere forkaster det, og ikke anser dere selv verdig til et evig liv. Du ser at disse jødene har med sin frie vilje satt seg utenfor og forkaster denne invitasjonen til dette bryllupet. Deres frie vilje ivaretatt. Og det glemmer man hvis du går rett inn I vers 48, ikke sant? Så her må du se summen. Dere forkaster det og ikke anser dere selv verdige til det evige liv. Se, da vender vi oss til hedningfolkene. Og Jesus sier dette igjen, altså hvis du ser, her tar jeg bare toppen av isfjellet, for her kunne vi virkelig gått inn og sett 50-60 skriftsteder som peker på de to retningene som jeg nå drar opp. Men jeg sier, for meg så det sånn at jeg heller mest til at den frie viljen ivaretatt. Og det mange flere, det mange argumenter for det. Du vet, Jesus kommer fra himmelen, han som var I Guds skikkelse, jeg siterte det I går, kom I syndig kjøds lignelse og ble lydig til døden, døden på korset. Hvorfor måtte han være lydig? Fordi Jesus var utstyrt med en fri vilje. Hvorfor var Jesus utstyrt med en fri vilje? Fordi han kom I syndig kjøds lignelse. Det et kjempeargument for at mennesket har en fri vilje. Jeg har kommet ned fra himmelen, ikke for å gjøre min vilje, men hans vilje som han sendte meg. Getsemanehage, far, ikke som jeg vil, men som du vil. Og Jesus I evangeliene sier, den som vil, dere vil ikke tro, sier han. Dere vil ikke komme til meg. Så Jesus peker også på den frie viljen I forhold til dette med tro og ta imot. Så det argumenter som for meg gjør at jeg ser, her det ikke bare Gud som trekker I trådene, her det også mennesker responderer. Guds ord blir sådd, noe faller ved steingrunn, noe blant torner og tisler, men noe faller I god jord. Hva det? Enkeltmenneskers hjerter og deres respons I forhold til det de hører. Så du ansvarlig for det du hører. Henger du på? Og noen vil si, Aril, hvis du kalvinist da, Aril, dette vranglære. For du fratar Guds suverenitet. Nei, jeg ser at Guds suverenitet at Gud I sin allmakt og suverenitet har bestemt at mennesker skal bli frelst ved forkynnelsens dårskap, og det de som tar imot som blir frelst. De som responderer, de som sier ja takk til gaven. Du nevnte Arthur I går, han kalvinist på sin hals, beinhard kalvinist, så du må bedømme det han sier. Og du må bedømme det jeg sier. Og så har jeg stor respekt for han frelst og forkynner Guds ord, men de har en annen tilnærming enn det jeg kommer med her. Men søker du på disse tingene på YouTube, så det gjerne kalvinistene som kommer opp med sin lære. Fordi jeg veldig aktive, kan du si da. Men var det greit jeg sa det her? Det som jeg da vil dra, også si litt om, det litt sånn teologi det her, men det til gang for deg. Bare så du skjønner hva som rører seg. Fordi sammen med det her, så har du også, jeg nevnte I går, nå siterer jeg gårsdagen, uten å ta for mye, men jeg skal ikke gjenta meg for mye på det, men jeg nevnte noen sånne ord I Bibelen, som bibelske sannheter, tro, ikke sant? Nåde, sterk, frimodig, det sånne ord, ikke sant? Du har kjærlighet, tro, håp, kjærlighet. Disse ordene som fantastiske bibelske sannheter, men som jeg har registrert at noen tar ut fra Bibelen, løsriver fra Bibelens definisjon, og så putter man andre verdier inn I de begrepene enn det Bibelen sier.
Og det jeg har sett skje med tro, jeg har sett det skje med kjærlighetsbegrepet. Jeg har sett det også med dette nådebegrepet. Så la meg bare ta en ting som igjen litt sånn at det jeg kommer med her, det min overbevisning, og så har jeg respekt for folk som tenker annerledes. Bare for å ha sagt det. Men det fra Efeserne kapittel 2, vers 8. Og det det som står her. For av nåde dere frelst ved troen. Det ikke av dere selv, det Guds gave, ikke av gjerninger, for at ikke noen skal rose seg. For hvis du en kalvinist, sånn som jeg nettopp sa da, så det sånn at du nødt til å plassere at det troen som gaven. Troen gaven. Så av nåde det frelst, det bare nåde, vet du. Det er bare nåde. Og så sier jeg, nei, det ikke bare nåde. Det av nåde ved tro. Det et premiss for å få del i nåden. Det sånn at hele verden frelst av nåde? Nei, den nåden vi snakker om, den i Kristus. Guds frelsende nåde. Nåden, hva det for noe? Nei, det at du akseptert, du synstilgitt, du en ånd med Herren. Det nåden. Så nåden i ham. I ham har vi syndes forlatelse ved hans blod. Så det i Kristus at frelsen Så, ja, hvordan kommer jeg meg inn i Kristus? Nei, det den som har sønnen har livet. Det et premiss for å komme inn i Kristus, den som har troen, ikke sant? Så hvis du ser her, av nåde dere frelst ved troen, det ikke av dere selv. Det Guds gave. Og her det noen som sier da følgende. Troen en gave. Og det her jeg sier, opps, litt grann. Litt grann, opps. For hvis du sier at det troen som gaven, så havner du over der at folk som ikke tror, de har ikke fått den gaven. Gud vil ikke at de skal bli frelst. Du over i den kalvinistiske læren. Jeg ikke veldig sånn ordkløveri, men akkurat her når det gjelder frelsesvei, så jeg litt sånn tydelig. For det vi må forstå, det at det her står gjerningene og troen. Det egentlig lovens, gjerningens, budens vei, i kontrast med nådens, troens vei. Det det han drar opp her. Det vil du se også han gjør mange andre steder, Titus brev. At når Guds, vår frelsers, hva står det? Når Guds godhet og nåde ble åpenbart, frelste han oss ikke av gjerninger vi hadde gjort i rettferdighet, men etter sin miskunn ved gjenfødelsens bad ved den hellige ånd. Så de gjerningene som Paulus henspeiler på her, det jo gjerninger gjort under loven. Lovgjerninger, egenrettferdighet. Det den konteksten han snakker om dette i da. For hvis du, som jeg sier, hvis du sier at det troen som gaven, ja, da kan jo ikke folk som ikke tror, de kan ikke noe for det. Og Gud har bare gitt troen til de han vil skal tro. Mens de som ikke tror, nei, de kan ikke noe for det, for Gud har ikke gitt dem troen. Forstår du problemstillingen? Så det her jeg da skal vise deg, for du ser det en gave som kommet ned. Det står jo her, vet du. Hva Guds gave? Hva gaven som det står om i Bibelen? Nei, Johannes 3,16. Den lille Bibelen. For så, på denne måten, så høyt, står det i noen oversettelser, men egentlig, på denne måten, har Gud elsket verden, at han ga troen. Han ga sin sønn. Han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som vil, alle, ikke bare noen få, alle som vil, så det viljen ivaretatt, Jesus gaven, at hver den som vil, hver den som tror på ham, de som responderer, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Dette den lille Bibelen. Og jeg pleier å si det sånn, hvis du bare av alt du leser i Bibelen, bare tar vare på den lille Bibelen her, så går du ikke vill. Men det jeg har sett opp igjennom at folk, teologiske retninger, bølger, angriper alle de punktene som i lille Bibelen. Og ikke bare at jeg setter på YouTube og nettet, det forkynnere som jeg kjenner personlig, som jeg sitter i timesvis og diskuterer teologi med. Nei, Gud ga ikke sin sønn. Nei, Gud kjærlighet. Han ga ikke sin sønn. Nei. Vil du drepe ungen din? Nei, det vil jeg vel ikke. Nei, tror du bedre enn Gud? Gud ga ikke sin sønn. Nei, Gud snill. Gud kjærlighet. Så de fjerner det ordet rettferdig fra evangeliet, og så Gud kjærlighet, alt greit, nåden. Nei,
Han gav sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, hver den som tror på ham. Nei, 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 du trenger ikke å tro. Vi har et premissløst evangelium. Gud elsker verden premissløst, og du er frelst av nåde premissløst. Det er bare nåde. Nei, sier jeg. Troen er et premiss. Du har tatt imot. Så du fjerner at Gud ga sin sønn, du fjerner troen, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt. Nei, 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 det med fortapelsen, det at det er to utganger av livet, det er helt feil, det er den største vrangler i den kristne tro. For det er jo menigheter her i Østfold som har forkynt det. Og jeg har vært der. For det ble så mye bråk i menigheten, så de hentet meg inn for å krangle, eller kjefte. Og jeg har evnet å kjefte. Så det er to, jeg skal ikke nevne navn, men det er ikke så langt unna. To menigheter i 2018, januar 2018, og folk skreik, en sto bak og skreik mot meg. Og jeg sa til han, du er helt fri til å starte din egen religion, men hvis det er en kristne tro basert på Guds ord, så er det dette som gjelder, det er ordet som er fundament for min tro. Og bare den lille Bibelen, bare du holder fast på den, så går du ikke vill. Så det ble hurra meg her, vet du. Og jeg elsker bråk, det skjønner du. Bråk er mye bedre enn likegyldighet. Jeg vil gjerne at det krangler, kom igjen, liksom. La oss få det opp på bordet. Heller det enn likegyldighet. Så bråk har kommet for å bli, i hvert fall hvis du inviterer meg da. Nei, hvis du ser da, Johannes 4:10. Dette er det siste vi tar pausa, men jeg har kommet nesten så langt som jeg ønsket å komme. Da. Så det, jeg er fornøyd med framdriften her. Johannes 4:10, det er kvinnen ved brønnen. Ikke sant? Samaritanske kvinnen, sykars brønn, som Jakob gravde ut. Og det er fiendskap mellom samaritanere og jøder. Selv om de ber til Abrahams, Isaks, Jakobs Gud, men det er litt sånn religiøse. Men de begynner å ha en samtale her, og så sier Jesus følgende. Hvis du kjente Guds gave og visste hvem han er som sier til deg. Guds gave, hva mener du? Han snakker jo om seg selv. Jeg er gaven. Av nåde av dere flest, tror det er ikke av dere selv, det er Guds gave. Hva er gaven? Jesus er gaven. Det er Jesus som er gaven. Og ja, hvordan tar jeg imot den? Ved at du responderer med å si ja takk, du tror det og smelter sammen med det. Ordet som de hørte ble ikke til noen nytte for dem, fordi de ikke ved troen var smeltet sammen med de som hørte det, det er Hebreerbrevet. Så jeg har et ansvar i hvordan responderer jeg på dette. Så hvis du ser også Johannes 6:50-51, hvor Jesus sier, dette er brødet som kommer ned fra himmelen. Brødet som kommer ned fra himmelen, hva er det for noe? Et brød? Ja. For at en skal ete av det og ikke dø. Jeg er det levende brød som kommer ned fra himmelen. Og hvis noen eter av dette brødet, skal han leve evig. Og brødet som jeg skal gi, er mitt legeme som jeg vil gi for verdens liv. Så nå pakker jeg opp gaven. Hva er gaven? Jesus og forsoningen. Han døde for dine synder, han døde for mine synder etter skriftene. Ved at jeg aksepterer det, tar imot den gaven, sier ja takk. Og tror det ordet. Så blir jeg frelst. Av nåde ved tro. Det er Guds gave. Gaven av Jesus som jeg tar imot ved tro. Forstår du den tilnærmingen? For hvis du sier at det er troen som er gaven, så er ikke mennesker ansvarlig. Gud bare plukker de han vil, og de som ikke tror, de kan ikke få det. Så hvis vi nå ser, jeg kan bare vise deg et skriftsted fra Apostlenes gjerninger, det er på Areopagos i Aten, hvor Paulus kommer på andre misjonsreise. Han forkynner evangeliet for disse greske filosofene og noen kvinner. Og dette er en del av det han forkynner. Og dette utfordrer deg og meg også, vet du. Hva er det de forkynte, de første kristne? Nei, dette er blant annet en av det. Han, det er Paulus som sier, Gud har fastsatt en dag da han skal dømme verden i rettferdighet ved den mannen han har innsatt. Han har gitt alle grunnlag for å tro. Ser du det? Han har gitt alle grunnlag for å tro dette ved å oppreise ham fra de døde. Så når evangeliet går ut, det ordet du hører nå, så har du grunnlag for å tro dette i kraft av evangeliet. Men det er en sånn dobbelthet her, for det er liksom sånn, vi balanserer på en knivsegg i forhold til den teologiske greia som jeg prater om nå. For Jesus sier også, ingen kan komme til meg uten at Faderen drar ham. Ingen kan komme til meg uten at jeg har gitt ham av min far. Henger du på? Det er skriftsteder som Jesus sier i Johannes 6.
som da man kan ta ok, det Gud som plukker. Men da har jeg denne, dette min overvisning. Hvis Gud vil at alle skal bli frelst, så drar Gud på alle. Så Gud drar, men det mulig å forherde seg. Det mulig å sette seg selv utenfor. Men det likevel hans verk, han virker i oss, han drar på oss. Guds gode driver til omvendelse, Kristi kjærlighet tvinger oss, og Gud drar. Og så responderer jeg på hans kall, hvis du skjønner. Så jeg spiller på lag med det Gud virker. Dette gjelder jo også for den kristne, Filipperne 2, vet du. Arbeid på deres frelse med frykt og beven. Som lydige barn må dere, For det Gud som virker i dere, både å ville og gjøre etter hans gode vilje. Så Gud virker også i deg og meg, men det likevel jeg som sitter med hånda på rattet i forhold til om det skjer eller ikke. For jeg må være lydig til det han virker. Forstår du den tilnærmingen? Så det faktisk også mulig for en kristen å gå vekk fra Guds kall og Guds vilje og inn i mørkets område. Gi ikke djevelen rom. Hvorfor står det gi ikke djevelen rom? Fordi at den frie viljen der fortsatt, også for den kristne. Henger du på? Så her kunne vi gått inn, men her det liksom, jeg bare tar dette fordi at jeg mener personlig at det veldig viktig å ivareta den frie viljen. I evangelieforståelsen, og i når vi forkynner evangeliet, og hvordan du blir frelst. Og så det noen som da vil si, ja, men da det jo gjerninger da, da er jo troen en gjerning, da gjør jeg noe selv da. Jeg fatter ikke at folk, hvor skrudde, eller unnskyld, det var veldig nedlatende sagt da. Men når Jesus da sier, kom til meg, dere som strever av tungt å bære. Ja, må jeg gjøre noe selv da? Ja, du må komme. Ja, hvis jeg ikke kommer, nei, da får du det ikke. Ja, da gjør jeg noe selv da. Ja, du kommer. Ja, det jo gjerninger da. Ja, kall det hva du vil. Ja, jeg har fått en gave. Ja, må jeg pakke den opp også? Må jeg pakke den opp liksom? Ja, du må pakke den opp. Det en gave. Liksom, nå pakker jeg den opp. Ja, da gjør jeg noe selv da. Ja, du pakker den opp. Du tar den opp og sier ja takk. Ja, gjør jeg noe selv da? Ja, du gjør noe selv. Ja, men det jo gjerninger da. Ja, kall det hva du vil. Og la oss gå med det argumentet. Ja, det jo gjerninger da. Ja, her står det Johannes 6:29. Jesus svarte og sa til dem, for de spørte, hva skal vi gjøre for å gjøre Guds gjerning? Dette Guds gjerning, at dere tror. Ja, det jo gjerning da. Ja, det gjerning. Du sier ja takk. Og kall det gjerne en gjerning, men det ikke en lovgjerning. Det jo av nåde ved tro. Du tar imot en gave. Forstår du? Det noen som tror at vi roboter. Vi ikke roboter. Vi skapt i Guds bilde med en fri vilje, evnen til å kunne tro. Og det disse premissene som du vil se fra første ark i Bibelen og gjennom hele Bibelen, også Jesus sitt liv, så den frie viljen ivaretatt. Så du vil se sånne uttrykk der siste jeg sier, for eksempel på pinsedag, så vil du se Peter preke. Og det har med kors å gjøre. Men han sier da til jødefolket, ikke sant? For det første gang evangeliet blir forkynt, så sier da Peter følgende. Dere tok han, dere jøder, israelittiske menn og dere som tilhører pakten og løftene, ikke sant? Jeg sa i går at hedningene var i jødenes forståelse ikke inkludert der, så Peter egentlig preker til jødefolket i Israel. Og han sier, dere tok han ved lovløse hender, og korsfestet og drepte ham. Og så kommer neste setning. Dette skjedde etter Guds fastsatte råd og forutviten. Forutviten. Og det her er så komplekst. For det ikke svart-hvitt. Det ikke svart-hvitt, det en balanse her. Det skjedde etter Guds plan. Det var faderens vilje å knuse ham, og ved ham forlike alle ting ved seg selv. Men det skjedde også ved at Gud visste hvordan mennesker kom til å handle. Guds forutviten. Det var ikke bare Guds plan, det var også hans forutviten. Så Gud har altså orkestrert historien på en sånn måte at den frie viljen hos mennesker ivaretatt, men Guds vilje skjer likevel, selv om den frie viljen ivaretatt. Så Judas var ikke forutbestemt å forråde Jesus. Men det likevel profetert. Men Judas hadde en fri vilje. Så her, nå er vi dypt inne. Det jo litt dypt det her. Men dette etter min mening, etter min mening, den balansen som ivaretar Guds kjærlighet, den frie viljen, korset og evangeliets natur. Og at mennesker en dag ansvarlig for sine liv i forhold til om de har respondert på dette,
eller forkastet det, sagt Gud, jeg tror ikke på deg, jeg tror Jesus en løgne, jeg tror ikke han døde for mine synder, jeg tror på meg selv. Så det er på en måte, jeg mener at det veldig viktig å ivareta det. Ok, da det suppe. Det det suppe. Og så det mer selvfølgelig å si om dette. Men vi tar pausa da, og så sier jeg to ord til om dette etterpå, men og så går vi videre tilbake til barnekåret. Men vi i Efeserbrevet, vi midt i dybden i Efeserne 1 og 2.